Ja, tusen takk for den varme velkomsten. Det kjennes trygt å være på toppmøte når Halvdan Skar sitter på første benk. Og så vet jo jeg da at jeg er litt stand-in, for det var egentlig tanken å ha klima- og miljøvernministeren her. Han er i Stortinget og diskuterer ulv. Og jeg har jo selv vært klima- og miljøminister. Og det er litt forskjell å komme i distrikts-Norge som miljøvernminister og som samferdselsminister. Jeg kjenner meg allerede litt mer attraktiv. Men så synes jeg dere har gjort et godt valg. Fordi at skal jeg lykkes, så trenger jeg dere med på laget. Og jeg tror skal mange av dere lykkes også, så trenger dere et godt samarbeid med meg. Og jeg har begynt alle mine innlegg som samferdselsminister med å snakke om klima. Og jeg har tenkt, en eneste grunnen til at Fremskrittspartiet gikk ut av regjering, er det at jeg skulle komme inn i regjeringen og snakke om klima. Jeg så Terje var her. Jeg tror vi har, alle kan ha noe å lære av FRP, hvordan de behandler sine politiske motstandere. De slipper de til. Men det er en tøff jobb jeg har fått. For jeg skal levere de største utslippskuttene av samtlige statsråder. Og jeg greide ikke uten dere. Og jeg sier til meg selv, Knut Arild, du må være litt tøffere enn du egentlig er. Ja, jeg skal være ærlig og si det. Kona mi, jeg ville egentlig gifte meg med henne 4 år før enn det vi gjorde. Men 4 år før vi gifte oss, så dro hun til USA, traff en US Army soldier. Så kom hun hjem igjen, og så sa hun ville ha noe litt mer macho, så hun valgte meg. Og jeg har aldri trodd på det, men i denne jobben så må jeg litt tro på det. Fordi at vi er nødt til å levere betydelig resultat. Og vi har fått nå en oppskrift på det. Vi har fått Klimakur, som kom for 1,5 uke siden, som sier hva vi kan gjøre i lag. Og den viser veldig tydelig at nettopp lav- og nullutslippsteknologi blir nødvendig for at vi skal kunne klare våre forpliktelser. Det er helt nødvendig. Og så, som Raymond Johansen sa helt rett, den samme fredagen som fylkene hadde presskonferanse om ferjene, så la også regjeringen fram et enda mer forpliktende mål på nettopp klima. Og hva er det dette handler om? Jo, det handler jo om at, ja, hva er forskjell på gjennomsnittstemperaturen mellom Harstad og Bergen? Ja, det er kun 1,4 grader kaldere i Harstad enn i Bergen. Og med den globale oppvarmingen vi nå ser, så har vi da egentlig sagt til Harstad, dere kommer til å få Bergen sitt klima. Det unner vi ikke engang vår verste fiende. Så vet vi ikke at det er det som skjer. Men vi vet at vi er nødt til å levere. Og da er det som går på nullutslipp en utrolig viktig del at vi får fulgt opp. Og da trenger jeg samarbeid med fylkene, med byene. Og da handler jo nettopp nullvekstmålet om å levere på dette. Den veksten som kommer, må komme inn kollektiv. Er det fylkene som styrer? Vi er nødt til å ta det innenfor gange, innenfor sykkel. Det er den felles forpliktelsen vi må levere på i lag. Så jeg har lyst til å si, Enova, når jeg snakker om nullutslipp, så er Enova et utrolig viktig verktøy. Det er sikkert vårt beste verktøy til å kunne levere ny teknologi som kanskje ett fylke kan bruke, som deretter
alle fylkene kan bruke, og som vi også kan eksportere videre til utlandet. Og Norge har mulighetene. Vi har kompetansen, vi har muligheten til å se inn i fremtiden, til å velge de rette løsningene. Og det må vi i fellesskap også gjøre innenfor vår sektor. Og da har jeg lyst til å si, for jeg hørte jo hva Tove Lise sa om feriene. Og det er jo ikke bare Møre og Romsdal. Vestland. Det er flere fylker som har gått foran. Og vi har egentlig ikke noe valg. Vi er nødt til å levere nettopp nullutslippsferie, lavutslippsferie, ut fra de klimamålsettingene vi skal nå. Så kan det nok være flere grunner til at vi har sett en kostnadsøke. Det er også fordi vi har fått et bedre tilbud. Det er også fordi at vi trenger en fornyelse av ferjeflåten. Men ikke tvil også om at en viktig del av regningen er den satsingen som har vært på klima. Og jeg vil gi honnør til de fylkene som har gått foran. Og det har også kommet tydelig signal fra regjeringen at vi ønsker dialog. Vi har invitert fylkene og KS nettopp til en dialog om dette. Og så finnes det også innenfor mitt område muligheter. Vi har hatt en autopass-innføring som også er med på å gi noen kostnadsutfordringer på kort sikt. Bare for Møre og Romsdal, så er jo det at passasjerene kommer gratis, gir et inntektstap bare for Møre og Romsdal på 100 millioner. Men jeg tror også på autopass-innføringen, for jeg tror at det å forenkle, det å gjøre det bedre, det er den rette veien å gå, men jeg ønsker å invitere til dialog og at vi når mål. Så gjør vi også mye bra. 10% av norske biler nå er elbiler. 43% av de bilene som blir kjøpt i januar 2020, de er altså nullutslippsbiler. Og reduksjonen, siste målbare reduksjonen for utslipp fra veiparken, har altså gått ned med nesten 10% fra 2016 til 2017. Byvekstmiljøavtalene, som Raymond Johansen nevnte. Vi bruker nå 4,7 milliarder for de fire største byene. Og vi ser at de lykkes med resultatene, med et samarbeid som må til. Og jeg tror vi kan få det til. Ja, det er ambisiøst. Men jeg tenker på det. Da jeg gikk på videregående skole, og det tror ikke jeg du, Halvdan Skar, tenker jeg så veldig lenge siden. Men da var det sånn, når jeg gikk på videregående skole, så var det sånn at over 35-40% på videregående skole røykte. Og da var de kule, så jeg røykte ikke. Nå, hvor mange er det som røyker nå på videregående skole? Det er 2-3%. Det viser at vi kan få til politiske endringer. Vi kan få til ting hvis vi viser handling. Hvis vi står i lag og jobber godt sammen. Og det er det som er min invitasjon. Så selv om dere ikke visste at jeg kom på desembermøtet, så synes dere gjorde klokt i å invitere meg. Tusen takk.